Var det han som var med på jakt? Ja, han med jakte med, ja. Det er han du har vært med. Ja. Du har ikke vært med Kora og jakte, du. Er hun bedre? Nei, altså jeg har støtt sagt at Kora, hun er jo middels god bikkje. Etter mitt syn, hun har jo norsk dobbeltchampion da. Både utstillingschampion og jaktsjampion. Så hun er jo mer enn bra nok. Hun ble jo årets, ja, det har du rett på huet ditt, årets rævhund i Østland har hun på. Det er synligvis på der. Der, ja. Den Grom, han i fjor så da utløste jo han jaktschampionatet sitt også. Han er jo 3 år nå blir. Og han var vant til klubbmesterskapet da. Så det er bra. Så det, nei, vi har skjøtt stygg med rådyr før, så jeg trodde faktisk ikke han jaga hara før han jaga første hara. For jeg må ha første hara, man skal få jaktschampionatet på bikkjen. Du må ha en første hara, så kan du jaga både ræv og rådyr. Da spiller det ikke noen rolle. Men hvordan, når den har jaktsjampion, kriterier? Kriterier for å bli jaktsjampion? Ja. Du må ha 3 første, og så må det være en første på småhundprøve, SP-prøve da. En første på SP-prøve. Og han fikk jo 2 første hara, han da. Men det er jo bare den ene haren som teller, ikke sant, på SP-prøva. Men han jaga jo 2 første. Og jeg husker ikke poengsumma nå i farta, ja, men jeg hadde over 120 i hvert fall. Og han som var nummer 2 hadde under. Han hadde 117 eller 118, for han hadde en første hara og en første rådyr. Og hara og ræv teller mer i poeng enn rådyr. Er det vanskeligere å finne da, eller? Altså, du må ha en mer spornøye bikkje da, skal du jage hara. Så, men jeg er jo gammel harejeger da, så jeg synes det er jævlig moro med en haralos. Det er jo mye morsommere å høre på en haralos enn en rådyrlos da, egentlig. En haralos, den turer jo mye finere, og sitter høyt, og så kan du sitte og skravle og koke kaffe på bålet. Det spiller ingen rolle, du bør ikke sitte slik sånn. Altså, jeg var jo dødfødt på posten min da, sist vi var på rådyrjakt. Hei, Grom. Hva helse på? Ja, Grom. En Grom, ja. Så. Mor heter? Mora heter Kora. Kora? Kora med C. Med C. Og hvor gammel er hun? Kora er, jeg var til 6 år nå. Og hvem er hans far? Hans far, det er Tassen. Hva var det kennelnavnet på Tassen var for noe da? Nei, det husker jeg ikke vel, han lufter på det. Bare ta opp på huet, han legger henne opp på huet på han. Sånn, ja. Så er det lufte. Han et ikke opp det. Gjør ikke det? Ja, akkurat fôret. Akkurat, så bra. Så men har du vært etter kvinnfolka, så kan det godt hende lufte på fingrene dine, altså. Så det vet du aldri, men han gjennomskuer det ganske fort, altså. Kanskje det var det? Ja, han gjennomskuer det ganske, ja. Nei, han gjennomskuer det med en gang. Lufter fiskeslot han, vet du, så er han der med en gang. Skal du pare han nå? Para bruker han javeren, ja. Ja, han har jo brukt javeren. Har du det? Ja. Han har, er det 16 valper etter seg, han. Så... På en gang, eller? Nei, det er 2 små kull, og så er det et normalt kull, får jeg si. Altså det første kullet, det var vel 7 eller 8. Og der har de allerede begynt å jage bra. De fleste. Men du bruker ikke det på revjakt, eller? Jo, jeg skjøt det som kommer, jeg. Du finner rev også? Ja, jeg skjøt rev. Kjem det rev for bikkja, så skjøt jeg. Ok. Og ja, både hara, rev og rådyr. Hjort, da. Kan du skjøte for den. Men bruker du bikkje for å finne rev også, eller er det tilfeldig at den kommer? Nei, jeg går ikke bare for å finne reven. Nei. Altså, jeg slipper for å slippe. Jeg bryr meg ikke på jorda det mye om å bikkje med jager. Men jeg er ute for å jakte rådyr, så klart da er det jo om å gjøre for å slippe der det er rådyr, da. Men hvis jeg er ute alene, for eksempel slik, så da slipper jeg for å slippe. Ja. Da setter jeg meg på rev, og så slipper jeg også. Ferdig med det. Og da skyter du hvis det kommer en rev? Ja, jeg kommer til en rev, så panker jeg ned. Ferdig med det. Det er ikke noe pardon. Det er det ikke. Jo, men altså, det var jo med en villmarkens sønn på tur i fjellet.
Du la ut en YouTube. Han der? Ja, du var med Vildmarkens sønn. Ja. Ja, og han masa jævlig, vet du, skulle fyre bål, ja. Og så var han så skulle hugge ved, da. Ja. Han skar jo ned den råeste bjørk han fant, ikke sant? Og så skal begynne å fyre opp i dette der. Får jo ikke det til å brenne, vet du. Det var ganske vått, det var det som Jeg var har ikke noe å problemet. si det brenner for det. Men da er det bra at du gir ham litt tips. Tips, denne der. Ja. Jeg kan ta det av veggen. Jeg kan ta det av veggen, jeg gjør sånn man nytt av det. Vil han ikke høre? Nei, Danna hører ikke etter, vet du. Danna er Men slett. nå har jeg fått meg ordentlig jaktkniv. Ja, det har du gjort. Ja, Ja. nå har du fått en fin kniv. Har du sett kniven hans? Ja. Den er fin. Så nå begynner det å ligne noe. Nå mangler den én ting bare. Og det er en sånn Elken foldekniv. Altså slik bukåpner og vanlig kniv. Jeg bruker jo bare bukåpneren, da. Der mangler den. Hvor skal vi skaffe det? Der kjøper den seg ned på Jakt og Friluft. Ikke på XXL. Nei, eller for faen, ta butikk. Hold deg unna den. Det er der jeg handler mest. Ja, det skal nei. Hvorfor gjør du det? Nei, jeg fikk ganske bra tilbud. Det gjorde du ikke. Det. Jeg skal skaffe deg mye bedre tilbud på Jakt og Friluft. At det går an. Og så er det miljøvennlig Og klapp meg på pedalen. selskap. Det er ikke mye miljøvennlig selskap. Det er helt talentløst. Det kommer fra Kina, det kan vi... Men Det var bare spøk. kan du ikke bare gi ham tips? Hva gjorde han galt i den videoen? Han gjorde galt. Nei, Ja. det han gjorde galt, det var jo at jeg så jo til hele videoen altså, hva han gjorde og ikke gjorde jeg. Men det så ikke ut som han hadde noe sånn tørt å fyre opp med. Ja. Og da skulle han bare rive never. Bare brukt never å fyre opp med. Og så det jeg kaller knusk, da. Men, nei, så, altså, vi skal bikkjer, da. Du ville prate bikkjer. Så har jeg drevet med langbente bikkjer, da. Altså finstøvere, fjarebikkjer. Støtt. Og så, da den siste finstøveren min gikk bort, da, så jeg skal aldri ha med bikkjer mer. Da er det slutt. Og så ble det kjøpt en taks, da. Taks, 3-årig taks. Da har jeg hatt en som ikke jaga, og så har jeg hatt 2 som var bra. Tispa mi, den måtte jeg ta bort og fikk endetarmskreft, og hemmelig mi, den ordnet da drev han med. Så jeg måtte ta bort, men han var jo pensjonist uansett. Hei, hvor er? Kan du vise henne litt? Hvor er? Kom her. Hvor er? Hvordan ser du forskjell på de bikkjene? Ja, den ene har mus, og den andre har ikke mus. Ok. Faen, du er død. Hvordan i helvete har du vært i doktor? Dette er frakkest en unge. Hvordan ser du forskjell på handbikkje og tispe? Dette er det verste jeg har hørt. Ja, men den ser du ikke fra hvilken som en vinkel. Ja, men i helvete, du ser vel dere er som er baller og ikke baller. At det går an. Hvordan i helvete at han har vært i doktor? Har du gått på søndagsskolen? Du har vært i doktor, ja, det er det frakkeste jeg har hørt. Nei, så vi kan ta et kurs i anatomi med det. Ja, gjerne det. Kan du vise ham baller? Nei, vi får håpe at den lærer det litt på skolen, da. Her svav du. Nei, altså det var ikke det jeg spesialiserte meg på. Nei, jeg skjønner det. Ja. Jeg skjønner det. Det er bare vi to der, vet du, som var mer inni han der. Ja. Nei, jeg ville på kurs, og jeg sier for jeg skal lære Ja. dette, så det er ikke så vanskelig. Nei da. Tar det lang De tid, er eller? ikke så like, de der. Syns du Nei, ikke? så Nei, den tispen, er dobbelt så stor. du ser jo tispen er mye mer feminine. Ja. Ja, det henne er jo mye større og kraftigere og mer maskulin. Du sa det var båndtvang nå. Nå er det båndtvang. Ekstraordinær båndtvang. Jo, for det er så mye snø. Ja. At hvis bikkjen da er løs og jager rådyr, da jager de her dem. Da stryker rådyra med. Altså, de sprenger dem i snøen, for å si det slik da. De jager dem i snøen, så rådyra blir rett og slett sprengt. Jager her dem. Utslitt. Ja, utslitt og dør. Men sitter de fast i snøen? Nei, de sitter jo ikke direkte fast, men de kommer jo ikke langt. Hvis de begynner å dette ned i kava, en bikkje kan jo nå at et rådyr og rive det. Så ja, hvordan gikk den nye lekebilen din da? Ja, Jo. men ville vise den fram til deg. Ja, du hørte hva jeg sa. Og jeg lekte med biler, så hadde jeg bilbane, jeg. Elektrisk. Jeg hadde bilbane. Togbane hadde jeg jo. Elektrisk. Når jeg vokste opp og skulle begynne å kjøre bil, da ville jeg helst ha noe å lufte litt da. Men du vet, jeg tror du bør kanskje prøve det. Nei. Jeg Om du tror hadde kjørt elektrisk bil, du jeg har ville... kjørt elektrisk trøkk.
Men det er ikke det samme... Det holder. Det holder. Ja, vi skal ta en tur ved sommersføre. Så vi kan dra på skikkelig. Ja. Det er det som er problemet med den... Nei, det er ikke problem. Jeg får ikke gjort det nå, for det er så bratt. Nei, nå spinner du rett ut med det. Så nå kan du ikke dra på, men til sommeren kan du dra på. Ja. Det er bra med Tesla. Eneste som er bra med Tesla, det er et stort bagasjerom. Ellers så er det vel, ja, koble opp på høyspenten. Nei, så det er ikke noe bil for meg. Jeg må ha noe som jeg kommer fra meg, så kan jeg ikke være så farlig med. Når jeg begynner å kjøre slik en fin bil, vet du. Altså, i gåseøyne fin bil. Inni småskaugen, det er ikke bra, vet du. Slår ned i... Jeg har kommet meg fram uansett hvor jeg har kjørt, faktisk. Du riper den opp, vet du. Der jeg kjører. Ja, der blir det riper i bilen din, det skal jeg love deg. Kan prøve Teslaen på midtveien, Jan Erik, inn til Kølmøybåten. Så det... Ja, det spørs det. Må ha med ekstra 6-pakk med Duracell. Jeg bare ta på. Legg labben nedpå. Legg labben nedpå. Ikke bit av noen ting. Du skal aldri, når du tar på en bikkje, nå skal du lære noe annet. Når du tar en bikkje, så ta til bikkja. Ikke gjør som at du legger hendene nedpå, og så gjør du slik. Da hopper bikkja på det med en gang. Okay. Så hvis du tar etter en bikkje og skal klappe, så bare legg hendene nedpå og klappe. Ferdig med det. Det er det samme om det er han eller hun? Det spiller ingen rolle. Okay. Hvis du har fått beskjed om at bikkja er snill, så er det bare å ta på. Men hvis du kommer på en fremmed bikkje, aldri ta på huet på bikkja. Ta støtt bak på nakken her, midt på ryggen slik, aldri legg hendene opp på huet på. Hvorfor det? Da kan du da bite. Ja, for det er trussel. Ja, bikkja ser det som en trussel her. Men det bikkje som du kjenner, altså som du har fått beskjed om er snill og grei å ha med å gjøre, ikke noe problem. Altså, vil du bli hetse, ja, da er det bare å gå ut på synet ditt på, for eksempel, på Stevig. Altså, nå ble det jo en da, som altså det var jo litt pent gjort her da, men det ble jo avliving til et rådyr da, påkjørt rådyr. Som fikk vel, nå har jeg ikke sett meg så godt til, men etter som jeg har hørt da, så fikk han vel en bil til lastebil, og det var rygget over hugget på dette dyret da, det var jo ikke noe pent da, men jeg ville nok ha gjort det på en annen måte, men slik som jeg da, hvis jeg kommer eller du kommer, eller vi kommer til jakt da, med våpen i bil, vi har ikke lov å gå ut og avlive da et dyr som ligger i veien, påkjørt. Det har ikke vi lov til. Det er det viltnemnda som skal gjøre. Alt skal gå gjennom politi, viltnemnda og sånt. Det har ikke lov å sette kniven til det, for eksempel, eller noen ting. Så han ble jo anmeldt av NOA. Men så han anker jo, han ble jo dømt. Men han anker, og da tappte jo NOA saken. Så, men du vet at det er jo egentlig en regel som, ja, det er jo riktig at ikke alle skal ha lov å gjøre det. Det skjønner jo jeg, men altså hvis vi kommer til jakt da, har vært på jakt for eksempel, og vi kommer med et vilt, det ligger et vilt i veien og sparker med bakbeina, en elg, et rådyr, spiller ingen rolle, det pines. Da er det vel like at vi avliver det, eller det skal ventes da på at det kommer en annen og skal gjøre det. Det er jo greit nok, synes jeg, da å avlive dyret, og så får de andre ta over. Men det er slik reglene er. Altså, jeg må bare følge reglene. Lokka til øynene, følge reglene. Skal jo egentlig koke på bålet denne her da, men... Jeg skal lære deg hvordan du lager bål, eller? Nei, jeg tror du skal slippe det. Fy faen, da skulle du sett Jan Erik. Jeg er verdens største amatør. Ja, det er ikke sant. Han tok med sånne stakkaren der, vet du, på fjelltur. Den verste stakkaren, en liten pusling, vet du. Ja. Og så kommer han av fjåmen da, en doktor, vet du. Vi kan alt og vet alt. Vet ikke forskjell på hendelig og tispengo. Og så skal han lage en bål. Og så går han til å høgne den største bjørk han ser. Altså avrive den, vet du. Ja. Og så legger han dette, og så kan han begynne å tenne bål på dette der. Ja, og så regner det. Ja. Tror du det er brent godt?
Og det brent noe jævlig, ser du. Og fy faen. Så lenge vi hadde gass, så brente det ganske bra. Ja, så lenge du brukte gass, så brente det bra. Men etter det så gikk det litt dårlig. Har gass og batteri på drona, så brenner det som faen, dette der. Ja. Men hvordan lager du bål når det regner, og det er vått? Når det regner og lager bål? Ja. Nei, antageligvis så gir jeg faen og går hjem igjen. Nå skal vi ta en tur ned i bua og kikke, så vi får se. Ja. Vi har det nede der. Stopper der. Ja. God plass. Ja. Her henger vi rådyra. Her ser du her ved selve rotebua. Nå. Det var ikke så ille. Nei, det er ikke så Det er gærlig. verre hos meg. Det er ikke så gærlig. Her koker vi kaffe og ordner oss om morgenen før vi drar på jakt. Her er sløyfen denne sko. Jeg har hengt opp noen av dem bare. Så har jeg her er første rådyr vi skjøt fra kora. Og så er det noen rådyr som jeg har skjøt for dagsen da. Her. Her skjøt jeg 2 stykker samtidig, duble. Her er første rådyr jeg skjøt med slik blysmutt, slik moderne ammunisjon. Skjøt jeg aldri noe mer med. Hadde ettersøk i gudene vet og mye timer. Det var noe dritt. Den blink jeg skjøt på, derfor skjøt med hagla. Dette er drillingen på 30 meter. Tvers så. Det er tett på 30 meter da. Så det er ingen fare med at de dør. Da har du høyre løpet sitt her. Og så har du venstre løpet her. Det er hagle nummer 1. Rottweil. Dette kjølerommet der, det er ordentlig søtt, spesielt når vi driver med bukkejakta. Der må vi på butikken og kjøpe litt før du skal på bukkejakt, hvis du skal ha bukkejakt. Vi får ta en tur i sommer. For du har jo bare slik, du har ikke noen ordentlig fløyte. Nei. Du har den der slik beinfløyte. Men tror du virker den fløyten? Ja, hvis du kan å bruke, ja. Han påstår at det kommer med en gang. Nei. Nei, Det skal jeg love deg. Nei, du sa Det skal jeg love deg at den ikke gjør. Men altså, jeg kan vise deg på telefonen når vi kommer opp at du skal laste ned en app. En Jeger og Fisk-appen, har du lastet ned den? Har du den inne? Ja, der har du lokkelyder, ikke sant? På forskjellige rådyr og alt mulig. Gå inn på den, så hører du forskjellige. Jeg bruker kun kontakt, ikke noe annet. Bruker kun kontakt, og jeg blæser ikke mye. Minimalt. For blæser du for mye, så jager du dem, nesten. Jeg synes det er mye likere å blåse mindre. Men jeg setter jo opp viltkameraer da, rundt omkring der jeg skal jakte. Så jeg har litt peiling på hva jeg har og ikke har i terrenget der. Jeg har sett at noen har brukt høyttaler, og så... Ja, det er jo, men det... Ja, det er mulig det funker. Vet ikke. For jeg skal ikke gå på jakt med dårlig trente bikkjer. Det er fælt. Gå på jakt med en dårlig trent bikkje, det er det verste som finnes. Finnes ikke noe verre. Det gjør det ikke. Så det, nei, men vi kan stikke en tur opp at det er ikke så mye å se nedi her da, egentlig. Jeg er fornøyd med en ny bil, eller? Jeg vil se. Jeg kan jo kikke på den da, jeg skal jo ikke fornærme deg og ikke gjøre det. Det er helt datamaskin i det, hører du det? Faen, helt skjerp, vet du. Her var jo faen meg helt datamaskin. Ja, ja. Så har det et ny ratt da. Ratt. Flyratt. Den greia, og det er ikke lov å prate i telefon, men å ha TV inne der er det lov. Sitte og se på porno, inn og kjøre bil. Nei, Det er lov. fy faen. Ja. Men kan du, altså, liksom den bakre rekka med stoler da, Ja. kan du slå ned den og så få Det kan du, og da får du ganske mye plass. Så du får som et, ja. Du får med gjort, hvis det... Ja, jeg regner med det. Du begynner å like den. Nei, jeg ser. jeg gjør ikke det. Altså,
Jeg kunne ikke hatt sånn bil. Nei, Men du har ikke prøvekjørt? Det må du Nei, gjøre det en gang. spiller ingen rolle. Nei, jeg kan prøvekjøre. Herregud, jeg har da høyrebein ned. Så det. Nei, så det, men hver sin smak. Øltapper nå, vet du. Han drakk, han og den andre slåss. Ja. Vi må få til en tur til Gausdal, sånn som du sa. og fiske litt. Ja, vi kan prøve på det. En fisketur er jo ikke noe problem, det. Det har vært hyggelig. Jeg bare skaffer meg bikkjepasser, jeg, så. Så er ikke det noe fare.